Hjertelig velkommen til Mandal og Ytre Strandgate 22B. Vi I Stein Eriksen sin hage, og det boklansering. Og det ikke en hvilken som helst bok, det boken. Kan vi gå når vi ferdige? Og det lurer vi på, for det litt kaldt her I dag. Men det også mange elever som har lurt på det opp gjennom tiden. Dette en bok som skal feire medier- og kommunikasjonslinjer på Vennesla. Og den som primus motor og på en måte har forfattet og stått bak mye av det som står her, det Tom Knudsen, så vi vil gi en applaus til Tom Knudsen som kommer inn her nå. Hei, hei, hei. Tom, kan vi gå når vi ferdige? Kan vi det? Nei, altså alle lærere har vel hørt den, så det måtte bli kan vi gå når vi ferdige. Og det jo ofte sånn som lærer når du gir elever en oppgave eller noe å gjøre, så på en måte spørsmålet ikke hvordan kan jeg gjøre det best mulig, eller hvordan kan jeg lære enda mer av dette, men det ofte kan jeg gå ned ferdig. Det veldig sånn praktisk og konkret. Men du, dette jo en bok som feirer media på Vennesla. Hvorfor gir du den ut? Ja, altså, vi har hatt, det har vært en spesiell epoke. Vi har holdt på I 20 år, og vi har vært mange av de samme som har vært med hele veien. Og vi har også hatt en slags tradisjon at når vi har vært ute og reist, så har vi hatt med et kamera I baggen, og vil jeg si, ellers litt lite I den baggen. Det har vært mobiltelefoner, det har vært en sånn type, hva skal jeg si, bruk det du har, mentalitet. Vi får det til uansett. Og så har vi satt oss ned med det vi har, og lagd forskjellige typer gruppebilder som har vært klippet sammen, og som egentlig utgangspunktet for hvorfor vi fant ut at det var gøy ut det. Og du har jo brukt et godt år på denne boken. Når du ser tilbake nå, og du har den I hånda, hva du mest fornøyd med? Nei, det har, ja, det kan du si. Det har vært veldig mye. Det jeg mest fornøyd med egentlig når jeg blar gjennom dette, og leser tekst, ser bakgrunns- eller behind-the-scenes-bilder, og skal jeg si, lever opp igjen disse minnene på nytt. For det veldig mange gode minner som knyttet til disse opplevelsene som inkludert I boken. Og så har det jo vært en reise, altså ja, medielinjen på Vennesla, cirka 20 år siden så ble den etablert, og nå det kroken på døra. Hva kommer du til å savne? Ja, det mye. Det vel kanskje samholdet og det å på en måte, vi var en veldig tett knyttet gjeng over veldig lang tid egentlig. Og klart det har vært mange elever opp igjennom, det har vært mange gode opplevelser med både elever og lærere sammen, så ja, det vel summen av det hele kanskje som det en vil sitte igjen med sammen. Og du har ikke lagt boka alene, hvem har du fått med deg på lag? Du, man må ha et godt forlag I ryggen, jeg har med meg Utopia forlag, var det naturlige valget som falt på for å hjelpe meg med dette, og det har jeg aldri angret på. Det har vært fantastisk god hjelp både på design og også I forhold til mye forlagsvinke jeg har koll på. Dette skal sendes til Nasjonalbiblioteket, det dere klar over. Det fantastisk. Da må vi klappe inn Utopia forlag, det Thomas Lusten som Her har vi Thomas Lusten. Det nesten som vi må heve glasset, for dette høytidlig for oss I Media Vennesla. Skål. Thomas Knupen, du fikk en henvendelse fra Tom. Vi skal lage bok. Hva tenker du da? Tenker du når Tom spør deg om noe, så man ikke vond å be. For du vet at han leverer kvalitet, og du noe du har lyst til å være med på. For det blir en spennende og gøy arbeidsprosess. Så det absolutt klart. Og hva vært mest overraskende med boka? Overraskende boka? Godt spørsmål. Jeg visste ikke helt hva det skulle bli til, for vi ofte gode på veldig mange ideer. Mange ideer blir jo til ingenting. Så at det faktisk ble til bok, jo overskavet. Så for vi prater mye. Vi prater mye. Vi gjør det. Mange gode ideer som gode, ja. Forsvinner litt her og der. Men når vi først gjennomfører det, så blir det veldig bra. Og det gøyeste har vært prosessen med det. Du har jo jobbet på Vennesla siden du var student, eller det vil du si, han jo student enda, men du har vært mange år på Vennesla. Hvem som kjennetegner det miljøet? Ja, det samhold og litt sånn, vi så forskjellige, men alligevel vi har det fellesskapet som
utrolig godt arbeidsmiljø, og jeg tror vi litt sånn elsket og hatet fra utsida, men innad så vi utrolig sånn sammensveiset og fin gjeng, altså. Veldig bra. Hva ditt beste øyeblikk fra boka? Jeg har jo lest den opp og ned noen ganger, og det gøyeste de beskrivelsene av Egil Steinsland, som forklarer når vi i Valencia, en og en av kollegiet, og han treffer sånn på spikeren av hvordan vi som personer, og hvor utrolig forskjellige vi. Det var bare en fryd å lese. Så anfaller Valencia-lesningen av Egil Steinsland. Jeg lov å spytte inn litt der, at det hva si at det kanskje mitt favorittbilde i boka, vi får legge det ut eventuelt, men akkurat det bildet av den upen, i Valencia, som vi har tatt med som en sånn ekstra bilde, det ikke denne hovedkollasjen som jeg satt sammen, men det et ekstra bilde av at Thomas Nupen og Dagny blir tatt bilde av, og akkurat da går det forbi en helt tilfeldig fyr med et trekspill på ryggen. Hvor flaks ikke det? Ja, det det mening med. Og så det jo sånn at medievenstre, det har på en måte eksistert siden 2001, medie- og kommunikasjonslinjer. Men før den tiden så var det jo medie- og informasjonskunnskap som ble etablert på Vennesla. Det begynte jo allerede på 90-tallet. Og vi er så heldige at vi feirer i hagen her. Det han som startet medie i Vennesla sammen med Ragnar Marie Tørdal. Og det Stein Vegard Olavsen, så vi må gi han en applaus. Stein Vegard Olavsen. Ja. Du gir deg noe. Ja. Jeg gir meg samtidig med at det ikke noe medielinje. Og ikke noe medieundervisning lenger. Det forferdelig synd. Men sånn gikk det. Hvordan har den reisen vært da? Fra det etablerte mediefaget på allmennfag? Allmennfag i studieretning, ja. Og nå så vokste det egentlig opp til yrkesfag, og så har det på en måte gått tilbake igjen til allmennfag. Hvordan har den reisen vært for deg? Det har egentlig vært det som har vært gøy med arbeidslivet de siste 20 årene. Nå hadde jo jeg et kjempegodt samarbeid med Ragnar. Vi begynte med et spett med ikke mer enn 5-6 elever, og så visste at vi kranglet oss til at vi skulle ha det til mediefaget. Og når det ble snakk om medie og kommunikasjon, så kranglet vi veldig med politikere i Vestlandet fylkeskommune for å få den linja til Vennesla. For det skulle ikke være der, det skulle være på Tange, og det skulle være i bygget. Men vi klarte det, og det startet veldig stort. Hva dine beste minner fra tida med mediefaget og Vennesla? Ja, det jo elevene, selvfølgelig. For de første elevene som vi fikk, de første kullene som gikk, det var folk som var veldig flinke. Vi kalte de jo for skaprealister enn dette. De, altså, de hadde gode karakterer, men de hadde lyst til å gjøre videregående skole på en litt annen måte. Og det var altså, i den tiden der så handlet å være lærer, det handlet mye om å ikke stå i veien for elever. De var på en måte selv dreven. Vi ga de oppgaver, praktiske oppgaver, det var jo praktisk fag. Og det gikk så det suset etter. Så det kanskje mine beste øyeblikk har vært med den medielinja, med de elevene som har vært strålende. Jeg tenker jeg en veldig fin avslutning, at vi har hatt fantastiske år med Mediefaget på Vennesla, og det nettopp på grunn av dere som har vært elever her, og det som vi har opplevd sammen med dere. Så tusen, tusen takk for veldig fine år. Da var vi der. Ja. Det bra, Olavsen. Ja, i like måte. It's a wrap. It's a wrap.